Hei, hei folkens, og velkommen til Rovdyrnytt. Det er september, og I denne episoden av Rovdyrnytt så tar vi for oss både august og så langt I september. Og de siste månedene så har det vært stort sett en sak som har dominert rovdyrverden. Og det saken om binne med unger som skal felles I Nord-Trøndelag. Etter at Miljødirektoratet sa blankt nei om søknaden om å skyte binne med unger I Trøndelag, så ble saken anket, og Espen Barth Eide, klima- og miljøminister, endret vedtaket. Han sa ja, noe som igjen skapte furore hos miljøvernorganisasjonene NOAH og foreningen Våre Rovdyr. Disse fikk imidlertid stanset fellingen, men Oslo tingrett besluttet til slutt at fellingen kunne gjennomføres. Når det gjelder skyting av binner, så har vi tradisjonelt I Norge vært meget restriktive. Og spesielt når det gjelder binner med unger. Dette kommer av at binner, de bruker en del år før de får sitt første vellykka kull. De går lenge med ungene, slik at det tar lang tid mellom hvert kull som produseres av ei binne. Det innebærer at hver enkelt binne langt mer verdifull for bestanden enn hannbjørnene, som det en langt lavere terskel for å felle. Så denne beslutningen av Espen Barth Eide ganske oppsiktsvekkende og skiller seg ut fra vår generelle holdning til forvaltning av bjørn I Norge. Ulven som det blir gitt fellingstillatelse på I Møre og Romsdal og Trøndelag har fått utsatt sin fellingstillatelse. Ja, han har altså sluppet unna så langt, og det har blitt sett en god del skader på sau som følge av denne ulven. I Norge denne sommeren her så ser vi altså på en toppsommer når det gjelder skade av husdyr fra ulv. Og primært så skadene knyttet til to individer som har tatt mer. De to ulveindividene som har stått for brorparten av tapene av sau I Norge I år, har vandret inn fra Sverige. Og med det så sier jeg takk for denne gang. Vi ses igjen om en måneds tid. Så får vi se om det har skjedd noe nytt I rovdyrverden. Takk for nå.